Ta, hvis du lukker det inn, kan du følge med på begge skjermene. Hva gjør du? Veggey vs. BigBo. Let's go. Team Red. Swag. Fy faen, han der broken, ass. Det er min mann med vanilla, ass. BigBo! Faen, jeg får latterkrampe. Hold øynene på t... Norges beste hangar! Hei, BigBo var ikke det samme som skjedde mot meg og deg. Bionic! Jeg sier til deg, jeg kan spille en karakter, og det har jeg. Det er tresporum. Hvor er skillen din? Har vi ikke tatt en runde? Jeg leder 1-0, bro. Jeg tror ikke på det engang. Er det sant? Riktig! BigBo, jeg er hype nå. You have my blessing. Ohi! Prediction. Prediction, Veggey. En eller annen snakker, vet ikke hvem. Begge. Hvor er skillen din? Hvor er skillen din? No coach. Faen, jeg får latterkrampe. Oh my god. Help.
Det er, du har ikke noe andre vegg i bare. Du sviker at BigBo, jeg skal ikke lære deg Strider. Det den beste du Strider-tekter. Ooh. Reset that shit. Oh my. And reset out the kill. And reset man into death. That's the Dark Angel. What about the Endeavor Trigger for Dark Angel? Okay. Bomb by five! Good damage, though. Oh, no handshake! Oh.